Hvor mange musikere trengs det for å bytte en lyspære? 1, 2, 3 4 Vi må trenge flere musikere
Ferdig. Ja. Det var så gøy. Slett er det malt, eller? Ja, det helt sikkert. Det bare en drink. Det Hansa eller Fredrikstad? Hansa eller Fredrikstad? Ja. Skal du spille igjen? Du har jo spilt. Faen, nå jeg reiser opp. Livet ditt suger også. Det hardt. Det det. Ja, for sist det var ikke det også før der vi kjørte som stopp? Det var på slutt av solen her I stad. Det var det. Ja, men det samme parti som kommer igjen. Jo, det stemmer det. Det stemmer. Ja, jeg skjønner det, venner. Ja, da har jeg kopiert den. En med Ipa og en med Fredrikstad. Fredrikstad ikke det. Sammen. Vi I drømmeklubben, vet du. Masse mas øl, og så sånn der rølpe filming, og så spyr du og sekker den der. Spyr du, hva? Før jeg det. Bare ha den. Ja. Ja, du får ikke det. Med så flow. Du holder på meg. Helt ubrukelig. Jeg skjønner ikke hvordan jeg fikk til det. Det bra ikke å ha meg med I bandet vårt, for å si sånn. Fredrik, har du drevet til? Spør Kristian. Kommer de på et helt annet?